til nok en forelesning i serverdrift. I dag så tror jeg vi prater om scripting. Men så har dere nettopp levert en oblig, i hvert fall mange av dere. Noen er kanskje forsinket uten å ha sagt, for jeg har ikke sjekket. Men i hvert fall en oblig om DNS som var omfattende. Jeg advarte dere, og dere ble veldig enige i det etter hvert. Jeg tenker at hvis de fleste har levert og gjort en god innsats, så gjennomgår jeg den obligen på labben i morgen. Jeg legger ut en melding på Facebook hvis jeg gjør det. Og jeg tar det opp selvfølgelig, og så bla bla bla. Men jeg bruker ikke forelesningstida på det, jeg bruker labbetida på det. Den obligen var selvfølgelig ekstra vanskelig, for det var mange ting jeg ikke hadde forelest. Altså, dere måtte rett og slett lese for eksempel om Bind sin zonefil i læreboka. Og det er avansert. Og det er helt greit. Så jeg kastet dere litt ut på djupt vann. Og med litt hjelp så kommer mange igjennom i alle fall. Så kan man diskutere hvor nyttig det er, men samtidig så er det litt grann kjedelig å være på forelesning og bare høre det blir gjennomgått. Og noen ganger så er det kanskje bedre å lese det og prøve å gjøre det. Vi kan diskutere det på labben. Men i dag så har jeg lyst til å prate om scripting, fordi at det er innmari nyttig. Men jeg har gjort en endring fra tidligere, for de som har sett på tidligere eksamensoppgaver. Det er at det blir ingenting om scripting på eksamen. Så dere slipper å lære dere nok et språk. Som da i det tilfellet her ville vært bash. Fordi at dere har nok med praktisk programmering, og i læreboka så er det jo ikke diskutert i det hele tatt. Det betyr også at den obligen som jeg pleier å ha, den sjette obligen, den legger jeg bare ut, men dere trenger ikke levere den. Men hvis dere leverer den, så skal jeg selvfølgelig rette den og gi tilbakemelding og så videre. Så i dag så vil jeg bare gjennomgå scripting og vise dere hva som er mulig. Og så er det selvfølgelig masse å lære hvis mer enn det jeg kommer til å si. Men prøv å vise dere hva mulighetene er der da, for å automatisere ting. Og vi hadde jo en liten sånn smaksprøve tidligere her når vi skulle gjøre denne her i Easy Mailing List Make-kommandoen litt mer brukervennlig. Om vi fortsetter på det eksempelet, eller om vi bare lager noen eksempler på sparket, det får vi se. Så nå kommer det en ørliten kort presentasjon som egentlig bare er en samling av lenker, og så blir resten praktisk. Så er det ikke sikkert vi holder på 2 timer i dag. Vi får se. Vil heller at dere bruker den tida på faktisk prøvescripting. Og neste uke tenker jeg at det blir siste uke med forelesning. Da begynner det å nærme seg eksamen og så videre. Da tar jeg en lett gjennomgang av Windows sammenlignet med Linux. Litt sånn dårlig da, siden jeg ikke er en sånn Windows-mann, men noe har jeg nå lært av å jobbe på høyskolen i Molde. Og så tar vi en oppsummering av pensum. Og de som da trenger noe mer oppfølging etter den forelesningen, de vet hvor kontoret mitt er, eller kan e-posten min, og så videre. Så la oss ta den korte her. Meget kort om scripting står det til og med. Nå har jeg sjekket den her og oppdatert litt lenker og sånn, men det er ikke stor endring fra de som kanskje har sniksett på den tidligere. Jeg synes det er litt greit å starte med å på en måte definere hva er scripting. Og vi har jo snakket om at det er automatisere og redusere feil og så videre, men vi knytter det jo til den her, hva er et script altså? Som regel så snakker vi om bash, men det er som er knyttet til kommandolinjetolkeren, ikke sant? Bash er den som kjører og tolker kommandoene dine. Men det er ikke det som er det mest kjente skriftspråket. Mange har hørt om Python, fordi at det har vært kult i mange år. Noen har hørt om Ruby, fordi at det kan embeddes i masse rart. Noen har lest så langt tilbake at de har hørt om Perl, og det finnes masse andre varianter også. Forskjellen mellom de her er at de andre skriftspråkene, de som jeg nevnte på slutten her, de er ikke del av kommandolinja di. Det er det bash som er. Bash tolker kommandolinja di, eller det skjellet du velger å bruke. Men når du skriver et skript, så er det bare så egentlig bare en tekstfil, men vi kaller det et dataprogram, som inneholder et sett med kommandoer som blir tolket enten av kommandolinjetolkeren din, eller av det skriftspråket du velger å bruke. Så det er rett og slett bare en samling av ting du gjør. Og det er derfor det blir automatisering ut av det, hvis du lager noen løkker, ikke sant, og får løkker i tillegg. Og så unngår vi feil fordi vi har dokumentert det. Så
Egentlig så burde vi gjort mye mer av det her på Windows og på Mac-en vår også, egentlig. Men det er mest på systemdrift at vi blir tvunget til det. Så hva har vi å velge mellom? Jo, på Linux så skal du lære deg Bash, fordi at det er så dominerende. Og det er tilgjengelig overalt. Men hvis du da oppdager at det finnes et eller annet språk der ute som er, altså skriftspråk, som er mer spennende, så kan du gjerne bytte til det. Jeg tror ikke gevinsten er så stor til å bytte til Z-shell, for eksempel. Men noen gjør det fordi at det er bedre å bruke på kommandolinja. Ikke fordi at det er så mye bedre å skripte med. Så har vi jo på Windows, så er det jo batch da, eller bat-filene dine, som egentlig er det som ligger som standard når du starter på command, kommandolinjetolkeren i Windows. Men så vet du det at de moderne Windows-brukere, de hiver opp PowerShell i stedet for. Og det anbefaler jeg i hvert fall hvis du er en Windows-bruker. Der må jeg si at jeg er lat, så det jeg gjør er at jeg installerer Bash på Windows, ja. Så slipper jeg å lære meg et nytt språk. Og da bruker jeg ikke Sygvin eller noe sånt, det finnes min lettere varianter av Bash, men det er i hvert fall et alternativ. Når det gjelder de her skriptspråkene som ikke er koblet til OS-et ditt, altså de er OS-uavhengige, så er ikke jeg så nøye hvilket dere tar, men jeg tror noe Python kanskje er det som er mest anvendelig, hvis dere skulle ha noen ledig tid i juleferien eller et eller annet. Som sagt, det som er fint med de her er at de kjører overalt, uten noe hassle. Altså å kjøre Bash på Windows, det er liksom ikke det letteste ofte. Men Python og Ruby og Perl og de her, det finnes alltid en distribusjon for å installere det lett på ditt OS. Og det funker som bare det. Det skal forresten nevnes at Windows 10, den har nå en sånn undermodul for Bash. Så det er faktisk støttet i Windows hvis dere googler litt. Så det har blitt himla mye lettere. Det er litt for at det skal være lettere for folk å gå mellom de forskjellige systemene. Og hvis jeg skal gjette, så tror jeg det Windows prøver å få til er å få noen utviklere tilbake fra alle Mac-brukerne. Veldig mye utviklere er på Mac, for der har du kommandolinja, men også et fint brukergrensesnitt. Så vi får se om 5 år hvordan det ser ut da. De her lenkene her går stort sett til Wikipedia, som er gode artikler, og så tekniske artikler på Wikipedia holder veldig god kvalitet. Ok, så vi skal fokusere på Bash da. Og da er det jo sånn som vanlig at man kan google, og Stack Exchange, som er det spørrenettverket, der er det en kanal for Bash, hvor dere kan, eller Linux da, hvor dere kan få svar på det meste. Men det går an da å sette seg ned og lese Bash-guiden for beginners. Og bla litt gjennom den. Spørs om hvor langt dere orker å lese, men den inneholder innmari mye. Det som er med den er at den kanskje er litt lang, hvis dere bare skal ha en smakebit. Og så har du selvfølgelig da, for de som blir lei av å lese den, de hopper til neste, som er enda... Den er kanskje ikke så mye lenger, men den omfatter litt av mer avanserte ting som du kan gjøre med Bash. Så jeg synes Bash er veldig fint når du bruker det på en enkel måte, men tar du og gjør det veldig komplisert, så forsvinner litt av magien, ikke sant? Hvis dere noen gang studerer matematikk, så vil dere oppdage det, at matematikk er utrolig vakkert og fint til å begynne med. Og så etter 3, 4, 5 år, så blir det helt forferdelig. Det finnes ikke så mye om Bash på norsk. Ok, jeg innrømmer det. Jeg har ikke googlet i år og sjekket, men i hvert fall de siste årene så har det vært den der fra linux1.no. Og den er fin med at den er kjempekort. Så de som synes at den forelesningen min i dag var ikke så bra, de kan se om den der var bedre. Og så for de som har lyst til å lære seg å skrive noen bat-filer på Windows, så går det an å lese den der fra IT-Pro. De der er jo gamle, ikke sant? Men som alt vi holder på med, så har det jo vært her en stund. Ja, da er det bare å skride til verket. Det er veldig bra. Så det første vi må... Skal vi se... Lager en testmappe vi. Sånn, så vi ikke har noe rot. Og så lager vi Hello World igjen, ikke sant? Og da husker dere at vi kan jo skrive Echo
på kommandolinja. Dette har vi allerede vist. Da kommer det ut echo hello world. Eller ikke med echo foran navn, det kommer ut hello world. Så det der skal vi gjøre om til et skript. Og da kan vi være lat og kopiere linja. Og så lager vi hello. Og da er det ingenting som sier at du trenger å ha noe filendelse bak der. Du kan kalle den fila bare for hello, og det kommer til å funke likevel. Men for å forvirre minst mulig, så er det vanlig å sette en SH bak for å si at det er et shell-skript. Men det er ikke nødvendig. Så har vi puttet den linja inni der. Ja, jeg vet jeg har gjort det her, men vi gjentar litt. Så hvordan kjører vi det? Jo, hvis vi tror at det er et program, så kunne vi ha skrevet sånn, men da får vi beskjed om at det ikke er funnet. Hvis vi gir hele stien til den da, hello. Jeg skal fortelle hvorfor den ikke fullfører etterpå. Hvis vi gir hele stien, så blir den funnet da. Da får du permission denied. Og så når du holder på med TinyDNS, så dere denne notasjonen, punktum, skråstrek, og så navnet på skriptet, ikke sant? Og de to linjene der, som dere nå nettopp så, de er jo identiske. Husk på det at det punktummet ekspanderer til stien til den mappa du står i. Så de to er like. Så få med dere det i alle fall. Men jeg kom i hvert fall ikke noe lenger. Jeg får ikke lov til å kjøre det her. Hvorfor det? Brukeren ikke lov til å kjøre skript. Ok, så et forslag fra salen om at brukeren min ikke har lov til å kjøre skript. Sånn generelt liksom. Ja, det kunne vært, men Linux er ikke bygd opp på den måten. Men vi begynner å snakke om det er rettigheter, ikke sant? Så da ser vi på rettighetene til fila. Så det er veldig bra at det er noen som svarer her. Hvordan ser rettigheten ut? Ja, ja. Nei, men så nå sier han selvfølgelig her. Så hva er rettighetene her? Jo, du har lov til å lese den, R-en, ikke sant? Vi har lov til å skrive på den. Men vi har ikke lov til å execute fila. Vi mangler en X. Så det her skriptet her, det kan gjerne være tilgjengelig for alle. Så da sier vi all pluss X. Og da får vi helt sikkert lov til å kjøre det. Yes. Ok. Men det er, hvis du sammenligner det der med, la oss si, date da, som skriver ut dagens dato, så ser du at der skriver du bare date. Men jeg var nødt til å skrive hele stien. Riktig nok så ble det ikke så langt, for jeg satte punktum foran. Men hva er forskjellen der? Hvorfor kan date skrives sånn, mens hvis jeg skriver bare hello, så får jeg beskjed om at den er command not found. Begge to er kommandoer som er kjørbare. Jeg har nettopp kjørt begge to. Hvorfor må den ene ha et punktum foran, mens den andre trenger det ikke? Og dette er forresten det samme på Windows og på Mac. Det er akkurat samme oppbygning, forklaring på dette. Ja, det er forslag. Ja, ok. Ja, nei, du er inne på noe, helt klart. Forslaget er at det her, grunnen er at jeg har lagd hello-skriptet mens date kommer med systemet. Og det er for så vidt sant, men det er jo ikke det som er forklaringen der da. Det er hvor du ser etter programmet først. Ja, det er hvor vi ser etter. Hva heter den variabelen på alle operativsystemene da? Hvor vi leter hen? Den heter path. Så la oss vi har så vidt touchet det her før, men det er en variabel som heter path. Den inneholder en liste med mapper hvor den ser etter program. Så når du skriver et programnavn uten å gi stien, så vil den prøve å lete der. Så hvis vi får morroskyld, jeg skal ikke nullen ut forresten, men hvis du hadde nullet ut path, satt den til å være tom streng, så ville du fått samme problem med date. Og på en del shell så finnes det en kommando som heter which, som lar deg fortelle hvor den kommandoen ligger hen. Så date, den ligger i bin date, og den blir funnet fordi at hvis du ser i path-variabelen, så
er den mappa med der. Så kolon imellom deler opp i forskjellige mapper. Så hvis jeg får moroskyld nå, hva heter den mappa her? Den heter det der, ja. Hvis jeg sier export path er lik path kolon og så den der. Skal vi bare sjekke hva path er blitt da. Ser dere den? Nå har jeg lagt til, jeg kan forklare den linja etterpå altså, men dere ser at jeg har lagt til min mappe der. Så hvis jeg nå skriver hello SH, så virker det. Og det her er litt viktig å skjønne da. Ikke sant? Det er sånn det fungerer. Og så er det, det som hadde vært praktisk, det er at den mappa du står i alltid var med i stien. Ikke sant? For da hadde du sluppet å gjøre den endringen her. Men det tror jeg forklarte for lenge siden at det er en meget stor sikkerhetsrisiko. Fordi at hvis da noen klarer å legge et program eller et skript i en mappe som du går inn i, som har det samme navnet som en systemkommando, for eksempel date, så kjører du den som root, og så har de tatt over hele maskinen din. Så derfor så er ikke den mappa du står i med som standard. Og hvis du velger å legge det til, så skal du jammen være veldig, veldig nøye på hva du holder på med. Ok, så sånn fungerer det. Den leter i path-variabelen. Vi har enda ikke begynt å skripte noe særlig, men jeg tenker det er greit for dere å vite det her. Skal vi ta opp bare forklare den linja her? Se borti fra export. Dere husker at sånn, når vi setter en variabelverdi, så kommer først variabelen uten dollartegn. Ja, det er det dummeste med bash, at når du har tilordninger, så er det uten dollartegn. Og så kommer det hva den skal være lik. Og det som kommer etter likhetstegnet, det er bare en tekststreng. Og den tekststrengen her, den består av to ting. Verdien av variabelen path, satt sammen med det som jeg skrev inn. Så du tar rett og slett bare å bruke variabelen til å legge til litt grann. Så hvis jeg nå hadde gjort det der enda en gang, så ville jeg fått duplisering. Unnskyld. Så da hadde den der bash-testen kommet enda en gang. For at den legger til det som er den gjeldende verdien. Whatever. Det var ikke noe viktig. Hvorfor har jeg den der eksport-greia? Jo, det er for å eksportere verdien så den er tilgjengelig i hele bash, ikke bare akkurat her jeg står her og nå. Ok, så nå har vi akkurat nå så har vi gjort det sånn at vi kan skrive hello sånn. Jeg tenker at resten av, nå så gjør jeg det sånn at jeg slipper å skrive punktum skråstrek foran, men hvis jeg ikke hadde endret pathen, så måtte jeg gjort det. Den der hello, SSH, nei, SH, unnskyld. Den blir nå tolket av bash. Men det står det ingen plass. Ikke sant? Så egentlig det som skjer, det er at bash kjører det. Og da er det sånn at du kan fortelle skriptet hva slags språk det er. Så kommentarer, de er med sånn kommentar. Kommentar. Men du kan fortelle ved den der konstruksjonen der, en shebang, som det heter, ikke bry deg om det, at det er bin bash som skal tolke det her. Og hvis du lurer på hvor bash ligger, så det, av og til så ligger det andre plasser, men nå hadde jeg flaks at det lå der. Det finnes en enda mer avansert måte å gjøre det på, ved å bruke env, men det er ikke så nøye. Hvorfor tenker vi på det her da? Jo, det er for hvis du har lyst til å skrive hello, jeg skal ha vi POP her da forresten. Jeg husker ikke om jeg installerte det. Nei, det har vi ikke installert, så det er ikke det så nyttig. Python, det har vi. Mm-hmm. Quit. Ja da. Så hvis vi hadde hatt lyst til å ha ja, skal vi se. Copy hello til hello py. Ja, skal vi sjekke hvor Python er først? Det er sikkert user bin. Which Python. Ja.
Jeg har et poeng med det her nemlig. Så det vi prøver å si fra her, det er at det her skriptet her nå, som jeg nå påstår at det er Python, det er jo ikke gitt at det er, men skal bli tolket av Python, ikke av Bash. Så først så kjører vi, ja, skal vi gjøre det kjørbart også da, det må vi huske på. Change mode, alle pluss x. Så det er fortsatt sånn at den der, den sier hello world. Mens den der får vi feilmelding på. Hvorfor? Jo, for at nå er det Python som prøver å tolke det. Og det her, som Python sier fra, at det her er ugyldig syntaks. Vi ser om vi klarer å få det til å bli litt mer godkjent da. Kan vi si print? Må vi ha en semikolon bak? Husker aldri. Ja. Men tok dere poenget at i skriptet så kan du fortelle hvilket skriptspråk som skal brukes. Hvis du ikke gjør det, så må du da huske på å skrive Python foran og alt det der. Og det er håpløst. Veldig, veldig kjedelig. Vi skal holde oss til Bash. Okay? Men det er i hvert fall poenget. Så vi har vår lille sånn skript. Så inni her kan vi gjøre ting. Vi skal gjøre det year. Så nå skal vi tilordne den. Og siden det er tall, så hadde vi ikke trengt det der. Året er 2016. Og så echo året er year. Bare for å illustrere igjen. Ved tilordning så har du ikke noe dollartegn. Når du bruker den så har du dollartegnet. Og så skal jeg ta en variant til. Og det som dere lærer nå, det er rett og slett særegenhetene ved Bash. Og det er de samme særegenhetene som altså er på kommandolinja som dere bruker hele tiden. Så hva tror dere kommer ut av det skriptet der? Forresten? Forslag? Når jeg kjører det, så får jeg på skjermen. Ja. Så får du hello world, året er 2016, og etterfølgelig av året er dollartegn year. Ja, det er mulig. Det er en bra gjetning. Så spørsmålet er da hvorfor det er sånn, men det kan vi nå ta etterpå. Ja, så han hadde helt rett da. Og det skjønte han kanskje på hvorfor jeg gadd å ta med den ekstra linja, at det var noe spesielt med den. Så da vet dere at når det er sånne enkle hermetegn eller fnutter, så blir variabler ikke ekspandert. Så dollartegnet vil ikke hente ut variabelverdien. Det blir altså ikke ekspandert. Har du vanlig hermetegn eller doble fnutter, eller hva noen dere foretrekker å kalle det, så blir verdien ekspandert. Så da får du 2016 på der hvor det er doble fnutter, og du får dollartegn year der det er enkle. Bare husk på det. Det er ikke noe annet å gjøre enn å huske det. Hvis jeg nå har lyst til å lage et skript da, som er litt mer nyttig, for dette skriptet slutter å virke i det øyeblikket vi passerer 31. desember, ikke sant? Da blir det feil år. Hva gjør vi da? Jo, da bruker vi den der konstruksjonen. Jeg tror vi kan ta bort den der hello world. Og vi kan ta bort den nå. Den konstruksjonen der, dollartegn med vanlige parenteser. Det du putter inn i der, det er navnet på et program. Og resultatet av programmet havner inn i variabelen. Så for moros skyld, til å begynne med, så skriver vi bare date. Det er ikke helt optimalt, men vi skal få det til. For dere husker at date, det ga oss den strengen der. Se på slutten der, så står det jo 2016, som er det vi er ute etter. Kjører vi skriptet vårt, så får vi året er Tuesday, November 15. Det er ikke helt perfekt. Da skal vi først ta den på den rette måten. Date. Option plus format. Displays the current time in a given format. Og så er jo det her Linux, så det finnes en uendelig muligheter av valg her. Og dere kan da begynne å bla nedover her, ikke sant? Her har vi ukedagen, du har fulle månedens navn, bla bla bla. Så hvis du blar nedover her, så finner du helt sikkert kanskje en stor y. Hvem vet?
blir det sånn, pluss stor y. Skal vi prøve det? Ja. Dere hadde funnet det dere også etter litt leting. Men sånn fungerer det veldig ofte. Så du tar et program, gir dem et argument, da, som det heter, som gjør at du får den outputen du vil ha. Så nå skal vi... Sånn. Ja, så der har vi et skript som virker til det uendelige. Så lenge date-funksjonen virker, så vil den der alltid fortelle oss det riktige året. Det er jo ikke... Alle sammen skjønner at det å vite året er ikke så nøye, men det å ha tak i variabelen for et tidspunkt er veldig nøye, fordi at det du gjør med skript, det er jo typisk å ta backup. Så vil du merke backupen din med den datoen det er, for eksempel. Eller så vil du sende en e-post kun når det er første dagen i måneden, og så videre. Det der bruker du egentlig kron til, men det får nå bare være. Yes. Så må vi... Dette heter jo hello, det skriptet vårt. Så det hadde vært veldig fint å kunne si hello, Hans, og få brukt Hans inni der, ikke sant? Så hvis du hadde skrevet hello, Hans, så burde det stått Hans, året er 2016. Enig at det hadde vært? Ja, kanskje. Det hele handler jo egentlig om å få argumenter til skriptet ditt, for at skriptet ikke skal være hardkodet. Jeg tror jeg bare sletter den der pyen, for nå vil jeg slippe å... sånn, ja. Så vi har lyst til at det skal se sånn ut. Ok. Hello. Hans år er. Men vi vil altså at det skal være når, hvis jeg da hadde skrevet Per, så skulle det stått Per, men det der funker jo ikke. Så da må vi begynne å bruke det som heter parametre, eller positional arguments. Det er masse forskjellig terminologi. Eller opsjoner, eller valg, eller la oss kalle det argumenter. Og de er så enkle at du, hvis du bruker det direkte, så er det dollartegn og nummeret på det. Så det første argumentet er 1, og det andre argumentet er 2. Og, skal vi se? Der, ja. Mm. Og for moros skyld så kan dere jo se hva 0 er. Og da sier vi Per. Per, året er 2016. Og så det neste som kommer der nede, det er den fulle stien til det skriptet du kjører. Så dollartegn 0, det er navnet på skriptet ditt. Om det veldig sjeldent er nyttig, men av og til, så er det greit å vite. Så nå er det noe sånn at vi kan, nå kan vi si Paul, og vi kan i det hele tatt gjøre masse her. Men hvis du hadde to argumenter, så brukte den bare det første. Ok? Men hvis jeg gjør sånn, så regnes det som ett argument, ikke sant? Den ser på hver tekstbit som ett argument. Så Paul Per, året er 2016. Det som er litt dumt nå, da, det er hvis vi skriver sånn som det her, så kommer det komma, året er 2016. Så vi bør på en måte klare å takle det tilfellet når det ikke er et argument. Enig? Eller hvis argumentet er tomt. Så jeg tar bort den der. Ja, det kan vi beholde. Så... Nå er jeg snart tom for batteri der. Den exiten der, den gjør at programmet avslutter der. Den kjører ikke de to neste linjene, ok? Så skal vi bare se hva som kommer ut når jeg sier dollartegn og firkanttegn. Så da kommer det 1, hvis jeg tar bort de der, 2, så kommer det 2. Ok, så dere skjønner at den teller antall argumenter. Mm-hmm. Kom igjen da.
henger det litt her for meg. Der ja. Da kan vi bruke den, så da må vi introdusere det neste. Og da skal vi gjøre det sånn at name er lik 1. Jeg liker vanligvis ikke å bruke de ett-tallet direkte, det gir ingen mening. For det første argumentet skal være name. Så nå er skriptet vårt, fungerer det fint igjen. Per år her, ja, fint. Men vi skal altså klare å takle den situasjonen at det ikke... Hva skal vi liksom gjøre når det ikke er noe argument der i det hele tatt? Da kommer vi med den her. Unnskyld. Så inni, det her viste jeg, husker jeg, inni her så kan du putte en test. Hvis dere lurer på hva slags tester dere kan putte inni der, så er det jo heldigvis dokumentert. La oss bare avslutte et lite øyeblikk her. Man test. Ok, så det er faktisk en egen kommando i skallet ditt, eller i Bash, som lar deg teste ting. Og når du bruker de her doble klammeparentesene, så kjører den det som står inne der gjennom test. Så her kan du bla nedover, og at du kan sammenligne med om lengden på tekststrengen er null, om den har noe verdi, om de er like, bare med vanlig likhetstegn. Du kan bruke minus a for å ta at to ting skal være sanne samtidig, altså and, som dere er vant til. Og vi kan sammenligne heltall, og det er det vi skal gjøre nå, ikke sant? For den der dollartegn firkantast, den ga oss antall argumenter. Så hvis du klarer å sjekke om den er lik null, da skal vi gjøre noe annet enn å bruke navn, for da har vi ikke fått noe. Etter dette så skal vi ta en pause, by the way, for dere får lov til å våkne til liv, og jeg får hente meg en kopp kaffe. Så det der er antall argumenter, så hvis den er lik null, da har ikke brukeren gitt noe navn på kommandolinja, så vi må gjøre noe annet. Så da sier vi at navn er kjære alle sammen. Ok? Og så hvis vi skal være litt ryddig nå, så gjør vi sånn som det her, else, og så tar vi den der linja der ned dit. Og så tar vi innrykk selvfølgelig, vi må alltid ha innrykk sånn som det er lesbart. Så hvis han ikke har gitt noen argumenter, da sitter vi navnet til å være kjære alle sammen. Hvis han har gitt noen navn, så bruker vi det han ga. Sånn, kjære alle sammen, året er 2016. Hans år er 2016. Og da tar vi faktisk en pause til fem over. Så vi tar et kvarter som vanlig. Så våkner vi litt. Jeg har lyst til å vise dere litt mer. Vi må ha litt løkker og litt sånn. Men det her er essensen. Dere ser allerede at man kan begynne å gjøre litt sånn forskjellig testing og sånn. Og du kommer ganske langt med det her uten å kunne veldig mye. Så takk for at dere har hørt på så langt. Pause, pause.